Hei, Linn. Hola. Kan ikke du fortelle litt hva som skjer? Nei, i dag har vi jo Bergen Cannonball Run. Det har vi årlig gjennom Speedball Club. Så nå har Porsche-samtere stilt seg opp her. Vi har Harley Davidson som har stilt seg opp her. Han har blitt der borte. BMW Jæger. Jæger har med seg den. De har solgt to stykker, så de har bare med seg en bil. Men det går bra. Det er bra de får solgt. Sandvenn AS står her med en fin Audi RS7. Og resten av bilene har vi på andre siden. Jeg kommer tilbake til. Okay. Hvorfor er det så stille? Alle er inne på førermøte, så de kommer ut snart. Ok. Bra. Gleder vi oss? Vi gleder oss, ja. Ja. Dette blir bra. Dette blir gøy. Gleder du deg? Veldig.